Sånn! Hei og velkommen til Torkjell og Sølves blogg. Kan du si hei, Torkjell? Ja. Kom igjen! Bonjour, madame og mensaur. Du kan jo spansk, du, Torkjell! Ja, det er litt av en type. Vi er bestevenner, og jeg liker deg veldig godt. Og i dag er det fredag, eller kompisfredag. Og i dag skal vi noe helt spesielt. Hva skal vi? Ja, vi skal ta bilder! Vi skal ta bilder av oss sammen for å forevige vennskapet. Det er derfor du har tatt på den fjonge genseren. Ja. Ja. Og det blir litt ekstra fint for meg, for det eksisterer jo nesten ikke noen bilder av meg. Jeg har bare ett igjen, og det er bilder fra 8. klasse på Krustkleiva ungdomsskole. Var litt av en type. Vi skal i hvert fall ut og ta bilder. Og det blir ekstra gøy, og de blir fine, fordi da har vi dem for alltid. Så heng. Hvor er bildet fra Krukskleiva på 8. klasse, Torkjell? Hvor er det bildet? Det er det eneste minnet jeg har, Torkjell. Yeah! 2, 3. Torkjell, nå holdt jeg på å slå deg. Torkjell! Torkjell! Kom tilbake, Torkjell. Det var ikke meningen å løfte deg. Torkjell! Rock'n'roll, Torkjell! Torkjell, rock'n'roll! Det ser du bare opp på sand og flyr! Nå flyr! Vi flyr, vi flyr, vi flyr! Det var ikke meningen å legge meg og fly på deg, Torkjell. Det var ikke meningen å legge meg opp på deg. Se her, da. Åh, det var flott. Oi, jeg må nesten se. Åh, kan ikke du bare holde? Ok, jeg må det på toalettet. Så hvis du bare har på sælen. Da er vi tilbake igjen, Torkjell. Og vi har fått lagt inn bildene på datamaskinen. Og skal vise og se på. Er du klar? Da begynner vi å se. Oi! Se på han! Og se på oss! Torkjell! Og se på det. Hva er dette for noen bilder? Skal vi se her. Gardermoen. Hvor er dette? Avslørende bilder fra gateplanen om situasjonen i Syria. Hjemme hos Assad? Altså, dette kortet må vi få levert tilbake. Vi har fått feil minnekort, vi da. Det må vi nok sende tilbake, Torkjell. Men jeg har en overraskelse til deg, Torkjell. 8. klasse bilder fra Krokstadkleiva. Vær så god, Torkjell. Jeg kjenner meg selv litt igjen fortsatt, jeg.